Hallo alle sammen. Altså, jeg står her med en gigantisk, skal vi se, tung pakke fra Desenio. Jeg er sikker på at veldig mange av dere vet hva Desenio er. Hvis ikke dere gjør det, så er Desenio rammer, bilder, altså de har så mange fine motiver og posters på den nettsida. Noe som nesten gjør det veldig vanskelig å finne favorittene der, for du står der og tenker bare, ok, hvem skal jeg ta? Hvordan skal jeg sette sammen det her? Men det jeg tenkte var at jeg har nå klikket hjem noen av mine favoritter, altså de som jeg har sett på lenge. Det som er artig var at jeg var inne på Desenio, dere vet sikkert det her, hjemme hos meg så er det ikke det eneste bildet, det er ikke noe som har hengt opp på veggen, annet enn de hyllene jeg har bak i bakgrunnen min. Så jeg er sikker på at jeg har vært innom Desenio 5-6 ganger, men akkurat når jeg skal klikke det hjem, så er jeg sånn, hvordan er målet? Hvordan passer dette her i forhold til interiør? Hvordan passer det her i forhold til alt? Så nå har jeg endelig fått rota meg til i samarbeid med Desenio. Og da har fått pakken hjem til meg, så jeg endelig kan begynne å pynte litt. Her har vi plakatene, og her har vi rammene. Det som er gøy er at jeg har tatt litt forskjellige her. Jeg har to her i sølv, noe jeg tenkte kunne vært fint på kjøkkenet. Big one! Jeg har en gull. Tulla, jeg har to gull. Og jeg har to rosé-gull. Her ser vi de. Det er ganske stor forskjell på rosé-gull. Den er mye mer rosa enn gull. Og så har vi sølv. Så det jeg har tenkt er at jeg skal henge opp noen bilder nede på kjøkkenet. Jeg vet ikke om jeg skal henge de opp, eller om jeg vil la de stå liksom ned at kjøkkenbenken. Jeg vil ha en gull inn på beauty-rommet her. Skal kanskje prøve å få plass til en der borte, eller kanskje her, et eller annet. Kan også være fint å la stå på de hyllene her. Og så vil jeg selvfølgelig ha de rosé-gull inne på soverommet mitt. Altså, soverommet mitt er jo generelt rosé-gull, det er varmt og rødt. Jeg tror det kan bli veldig fint der. Her har jeg da posterne, er alle i en. Så kjekt. Lipstick! Cocktails! Coffee! Jeg har ganske mange forskjellige poster her. Jeg har noe leppestifter, jeg har noe sånn litt mer kjøkkenvennlig, og jeg har, tror jeg, litt mer sånn visueller av ting, altså bilder. Nå tenkte jeg egentlig at jeg skulle sette de her inn i rammene sine og montere de. Det ser jo ikke så veldig vanskelig ut. Jeg tar de her på denne måten, jeg klemmer den inn, og så drar jeg ut, rett og slett. Her har jeg tatt den som heter Coffee, og den som heter Cocktail, så det betyr jo egentlig at jeg også har veldig mange fine oppskrifter nede på kjøkkenet. Setter den inn igjen, og klemmer de på. Ok, så nå skal jeg bare montere alle de her, og så skal jeg vise dere. Se så fin den ble. Det var den jeg tenkte jeg kunne ha her på beauty-rommet, og det er jo ingenting som passer bedre her inne enn en leppestift. Ok, så her har vi de alle sammen. Jeg er dritfornøyd med at jeg tok rosé-gull rammer til de her. Jeg tror det blir så fint inn på soverommet. Den her er for meg obligatorisk å ha her inne. Den der skal være nede, og de to der skal være på kjøkkenet. Her tenkte jeg at det kunne stå en enten det, eller så kan man jo også kjøpe flere små, og på en måte ha de litt sånn her og der. Det også hadde vært veldig fint. Det er så gøy å pynte! Ok, nå skal jeg ta med den her, og grunnen til at jeg har tatt en seilbåt der, er fordi at nede så har jeg også et annet seilbåtbilde. Og det tenkte jeg kunne vært veldig fint. Så ettersom de pottene der er gull, så tenkte jeg det kunne være fint å ha et gullbilde over. Det blir jo kjempefint, altså med en gang man får bilder på veggen, det er da man føler at man har flyttet inn. Jeg husker når jeg bodde her uten
speil over sofaen uten noe på veggene, så synes jeg det var så tomt. Setter en liten spiker der. Jeg skal sjekke hva jeg har. Har du noen spiker hjemme som jeg kunne ha slått inn i veggene mine her? Om du bare har en vanlig spiker hjemme som jeg kunne stikke opp og hente. Ja, hvis ikke så var det god garasjespiker. Jeg var jo så heldig at jeg fikk en hel verktøykasse til jul. Men jeg har jo ikke fylt på noen ting, så nå skal vi ut og kjøpe små spiker. Grunnen til at jeg har lyst til å bruke spiker er fordi at jeg vet jeg skal ha bildet der uansett. Og noe som er bra med hele pakka her er at jeg kan jo bare bytte plakaten senere. Eller fargen på ramma, eller hva enn jeg har lyst til å bytte ut, så det er jo bare bra. Jeg skal i hvert fall få stikke ut og kjøpe spiker. Rikke, altså Stuart, hun har gjort det på en annen måte, for hun har nesten hele leiligheten sin full av Desenio. Hun har satt det på en vegg som er malt, så hun har brukt sånn dobbeltsidig teip, som du kan sette på veggen, og så setter du på ramma, og så er det som en borrelås i midten, så hun kan bare flytte de så hun slipper hull. Hele her nede er jo tapet, så jeg vil helst ikke rive av sånn teip fra veggen. Jeg vil helst bare sette opp en speaker og ferdig med det. Jeg legger også linker under selvfølgelig, for det her er jo som sagt et samarbeid med Desenio, noe som også gjør at dere får 25% på den nettsiden. All informasjonen kommer til å stå nede. Det hadde også vært sykt kult å ha et veldig stort bilde bak meg her. Jeg er faktisk helt ærlig når jeg sier at jeg gleder meg så til å få litt forandring hjemme. Det er jo bilder som jeg har manglet lenge. Og så er det de flisene på kjøkkenet som irriterer meg. Det er så vanskelig å finne flis. Jeg må jo bare finne en, og så må jeg bare bestille en, så må jeg bare få en fyr til å komme. Men det sitter så langt inne. I hvert fall så blir det deilig. Jeg bodde her i 1,5 år, og det er jo ikke helt ferdig enda. Jeg har heller ikke lampe i trappa, liksom. Det er faktisk litt sånn når du bor alene og har gjort noe alene, så er du ikke to stykker som plutselig får råd til å gjøre sånn så mange ting. Nå er det ikke så lenge til sofaen min kommer, eller er det det? Den kommer jo kanskje til og med når jeg er i Spania. Som jeg sa i forrige vloggen min, er jo at jeg stikker til Spania 28. august. Det er ikke lenge til. Og mellom august og september så skulle vel den sofaen komme. Det blir nydelig. Jeg tror at jeg heller sjekker inn når jeg er fremme på Karlsen og Fritzø, eller hvor jeg skal, jeg vet ikke, jeg stikker på Kjørbæk i sted i hvert fall. Ok, nå skal vi se hva jeg kjøpte. Jeg kjøpte to forskjellige. Jeg kjøpte de som heter Dykkert Spiker, altså det vet jeg jo er spiker som ikke har sånt hode, og som er mest brukt til lister. Og så kjøpte jeg noen andre typer spiker, ja, som er litt sånn grovere. Så nå tester vi dette. Stoppa forresten innom Jernia likevel, for det er rett ved meg. Jeg lurer egentlig veldig på hva jeg skal ha til middag i dag, for jeg er egentlig veldig sulten. Jeg tar en sånn lang ned, så er jeg vel sikker. Ops. En som alltid gjør rett igjen nå, jo. Hei! Jeg klarte det! Det ble jo kjempefint! Og det matcher så fint med de vasene, hvis de skal stå der da, men det skal de nå. Da skal jeg prøve de neste også, ja. Easy! Se så kult det blir. Nå hadde det jo også vært kult å ha det som bakgrunn. Altså bare kjøpt noen rammer, plakater, og så bare satt de opp på hyllene sånn. Så kan jeg bare bytte ut plakatene når som helst. Som sagt så skriver jeg liksom navnet på hvert eneste bilde her nede, og så linker jeg alt under, men det der ble jo so cool. Nå blir det spennende å se hvor jeg skal ha disse to. I tankene mine så hadde jeg egentlig lyst til å bare ha de her liksom stående sånn her på kjøkkenet. Sånn her synes jeg var fint, at den kan stå litt sånn her, for inni her så er det jo faktisk her jeg har litt kaffe og så videre, så inni der synes jeg den skal stå. Jeg skal selvfølgelig ta den plastikken der, kan jeg gjøre med en gang. Sånn, det ble jo kjempekoselig. Jeg skal også henge opp de andre oppe og vise resultatet av det. Det eneste er, da må jeg måle en del, for det skal være to som skal stå likt. Så da er jeg nødt til å måle sånn at jeg vet at de står riktig, eller så kommer hodet mitt og sikkert blir helt gal. Jeg skal teste, men nå som du liksom får smaken på det, så vil man ha mer. Jeg har jo så mye veggplass, se på det her liksom. Hele trappoppgangen min har jo plass til bilder. Jeg kunne ha satt bilder oppover her. Jeg kunne satt et stort bilde der, for det som er at de har jo selvfølgelig bilder i alle forskjellige størrelser. Det ser dere jo, jeg har tatt 50-70, som er de store. Altså, den der er jo 50-70.
Mens de som jeg har tatt der er jo mye mindre, og så finnes de enda mindre, og så finnes de enda større. Det som er så kjekt med hele konseptet her er jo at er det vinteren, er det våren, er det sommeren, altså hva enn der, så kan du bare bytte ut poster. Bildene i seg selv og rammene koster ikke så veldig mye. Rammene kan man jo beholde. Det skaper mye mer miljø, altså der velger man jo hvor man bor, og hvilken fargetema man bruker. Jeg har tatt gull, sølv og rosé-gull, eller sånn rosa-aktig, mens det finnes jo i hvitt og sort og i treverk. Det spørs jo helt hvordan hus man bor i, eller hvordan stil man har. Så det er liksom noe som passer alle, noe som er veldig bra, og alle årstider. Så akkurat nå er det en seilbåt der, kanskje det plutselig blir en julenisse til jul. Så nå ser vi det litt bedre. Altså, nå fikk jeg bort de stygge ledningene. Jeg synes det der ble kjempefint. Det blir med en gang litt mer miljø in the room. Altså, det tar på å være handy. Det var veldig koselig å kikke bort der nå, og i mitt hode så ser det faktisk symmetrisk ut. Om ikke jeg tar helt feil. Se så fine de var! Ok, da har vi fått pusset opp litt i dag. Men som jeg har sagt tidligere, så vil all informasjonen stå under videoen. Det er 25% på alt fra Desenio. Det er vel ved bruk av ordet Carlsen, altså my last name. Ikke dårlig, jeg kommer til å kjøpe flere på det tilbudet selv, fordi at jeg har lyst til å henge opp mer liksom sånne små også. Jeg synes det er veldig kult. Det er veldig, veldig dekorativt, og det er noe for alle smak. Jeg tror når dere går inn der, mitt problem der, som jeg nevnte tidligere, er at jeg nesten blir litt forvirret. Det hjelper meg veldig å gå inn på de inspo-sidene som de har, hvor de ser at de selv har på en måte satt sammen hva som kan passe sammen, noe som dere kanskje ser her også. Jeg synes det bildet der og det bildet der passer fint sammen. Så tror jeg egentlig at jeg skal ta oss og slappe av litt nå, for jeg ble meget varm. Jeg vet jo at dere liker interiørvideoer, men hvis dere vil ha mer sånn at home-videoer, så gi videoen en tommel opp. Dette lurer jeg faktisk på, fordi som sagt så har jeg bodd her i 1,5 år. Jeg er ikke ferdig med alt. Er det noe hjemme hos deg som du har tenkt, det her skulle jeg ha gjort, som du bare ikke har fått gjort? Del gjerne det nede i kommentarfeltet. Tusen hjertelig takk for at dere så på. Vi snakkes veldig snart igjen. Ha det!